Biomangfold er mangfoldet av økosystemer, arter og genetisk variasjon innenfor artene, medregnet de økologiske sammenhengene mellom alt dette. Et økosystem er et område med samfunn av levende organismer, i tillegg til det fysiske miljøet organismene lever i. Det finnes svært mange ulike økosystemer, som fjell, skog, eng, myr, ferskvann og saltvann. Økosystemer kan deles inn i mange underkategorier. Det er registrert ca. 40 000 arter i Norge. I tillegg tror vi at det finnes minst 20 000 arter som ennå ikke er oppdaget. Snaut halvparten av artene er insekter. Tallene er usikre. For hele verden er det estimert et antall på mellom 3 og 12 millioner. Hver art har sin nisje i økosystemene, og det finnes et mangfold av miljøtilpasninger hos de ulike artene. En nisje er en betegnelse på hvordan en art lever og bruker ressurser. Men vi kan også si at en nisje er den økologiske rollen eller det økologiske rommet en art fyller i forhold til andre arter og i forhold til de abiotiske faktorene i økosystemet. For eksempel hva den lever av, forholdet til predatorer og konkurrenter og toleranse for temperatur, fuktighet, saltholdighet, pH og så videre. I tillegg til artsmangfoldet er også artens genetiske variasjon viktig. For eksempel er hver torsk unik, og hver fjord har sin unike torskestamme som er spesielt tilpasset for å leve akkurat der. Biomangfoldet er nødvendig for at økosystemene skal fungere og tjene oss slik vi er vant med. Naturen gir oss rent vann, frisk luft, mat og medisiner, og sørger for bestøvning av planter. Uten disse tjenestene vil ikke menneskeheten ha overlevd. Kanskje går det greit for økosystemet om en art eller to blir borte, men utrydder vi en nøkkelart, vil deler av naturen fungere helt annerledes. Vi vet altfor lite om de ulike artenes funksjon og hvilke arter som er nøkkelarter. Både arter og genetiske varianter kan ha stor verdi innenfor medisinen og for industrien. I sekksporesoppen Tulipocladium inflatum fra Hardangervidda oppdaget man stoffet cyclosporin. Fra dette stoffet ble det utviklet et legemiddel som brukes ved organtransplantasjoner, og årlig omsettes det for 10 milliarder kroner av slike legemidler. Vi kjenner i dag bare en liten flik av de mulighetene som ligger i bruk av ulike stoffer hentet fra naturen, og ingen kan forutsi hvilke arter som blir viktige i framtida. Mange legger også vekt på estetiske og etiske argumenter når de går inn for å ta vare på naturen. Intakt natur er vakker og helsebringende, og hvilken rett har vi til å utrydde andre arter? Stortinget og regjeringen i Norge har bestemt at vi skal følge opp internasjonale konvensjoner. Dette er avtaler som forplikter oss til å ivareta biomangfoldet. Naturmangfoldloven setter klare mål om at det skal finnes livskraftige forekomster av alle arter og naturtyper, og har gjort det forbudt å utrydde arter. Føre-var-prinsippet sier at man i mangel på kunnskap, eller ved usikker kunnskap, skal la hensynet til naturen gå foran. En variant av dette prinsippet er nedfelt i naturmangfoldloven. Mye av norsk natur er dårlig undersøkt. Men mangel på kunnskap kan aldri brukes som unnskyldning for å ødelegge natur. Bærekraftig utvikling innebærer å imøtekomme dagens behov uten å forringe mulighetene for kommende generasjoner til å få dekket sine behov. Vi kan ikke la vår livsførsel føre til at arter dør ut. Våre etterkommere har samme rett til å oppleve og dra nytte av biomangfoldet som vi har.